been a long time coming. It's been a long time waiting around for the hopes that you had, the dreams that you dreamt, waiting to be found. You've seen them all rise up, you've seen them all come down. Well, that's the way of this world, how gravity works and pulls you back to the ground. All right. Folkens, det har gått så mange måneder, og det har vært fantastisk å kunne bli invitert til å få lov til å gjøre det her. En stor ære. Stor takk til hele Hamar, og stor takk til AHA, som faktisk har vært så snille og gammel og gi oss plass her i dag til å spille for dere. On the road to nowhere, there's a great yellow sign saying this is the point of no return. You may leave all your troubles behind. Oh, you may leave all your troubles behind. Here we go. Da-da-da-da. Tusen takk!